Vi kjøpte bare limon. Kjøp bare. Limonade. Festen. Limonade. Han snakker med mat i munnen. Kattene gikk opp trappa. Naboen min snakker alltid om været. Gå opp trappa. Og høyre. Vi har limonade til barna. Det er aldri for. Vi snakker med ham om en ting. Vi snakker med ham om en. Moren hennes vil gå Vinmonopolet. Skoene er for store. Føttene mine. Jeg har ingen. Henge. Du har små føtter. Ha små føtter.